Då har vi Kevin här som stiller i Classic Bodybuilding. Det stämmer. Du har varit med någon gång förr du? Ja, det har jag. Stilte första gången i 2013 som debutant. Var det Classic då också? Classic, ja. Och så prövade jag NM i 2017. Där var det mens fysik. Men där blev jag lite för stor. Så där sa någon av de domarna till där. Jag tror de syns det är bättre att jag stiller i Classic. Ja. Och träningen då sin sista stilte, hvordan har det gjort? Jo, det har gått egentligen mycket bättre. Ja. Men jag kände att jag var faktiskt mycket bättre i form för 2 månader sedan. Åh? Ja, det var det. Och så bra som småstressa med att jag skulle vara i knallform. Så fick jag besked om att jag skulle spisa lite mindre. Och då stoppade det upp. Så på en annan månad så skedde ingenting, gick ett gram engang. Åh, fy fader. Ja, så där låg jag väldigt lavt på maten. Så da, har du sluppet inn noe mer nå i det siste da, eller? I det siste så har jeg sluppet mye. Så jeg tok en tur til Edmund Johansen. Så ja, for jeg har trent veldig mye, men da fikk jeg beskjed om at jeg måtte øke med ditt mat. Ja, det som regel den beskjed man får fra Edmund, det er å spise mer. Ja, spis, det er sånn typisk Edmund, bare vet du. Ja. Alt er bare spis, mat er det viktigste. Ja. Så en gang jeg begynte å spise mer mat, og da begynte jeg å slippe. Ja, ikke sant. Ja. Kjørte du noen cardio, eller? Jeg vet du, jeg kjørte ganske mye cardio. Och det gjorde att kroppen började att producera mer vatten. På grund av att jag var väldigt stressad och körde cardio. Så jag de sista 14 dagarna så körde jag knockout cardio deltagt. Ja, okej. Ja, då måste jag liksom roa mig, roa ritmen på cardio så det koncentrerar om träning. Ja. Mm. Var högt ligger du på kalorierna nu då eller hur lågt eller vet du vad, jag låg egentligen på 1300. Kunde du? Nej, och där kroppen stoppar. Åh, fy faen, det er jo ingenting. Ja, det er veldig lite. Men nå ligger jeg mye høyere. Jeg er litt usikker på hvor mye jeg ligger på nå, men det var for mye høyere enn 1300. Åh, fy faen. Da hadde jeg ikke energi. Det er liksom å bare komme liksom fra sofa til kjøkkenet. Det var liksom tiltak. Det er liksom, så vidt jeg klarte å bare bevege meg på 1300 kalorier samtidig. Så har jeg en datter på 80 år som krever sitt, og jobber 100% i tillegg. Så hadde jeg jo nesten ikke energi. Ja, fy faen. Ja, det skjønner jeg da. Ja. 1300, det. Herregud, vi spiser etter frokost. Ja, ikke sant? Det er jo nesten noen av de bikini, til og med bikinijentene ligger på så lavt da. Ja, ikke sant? Så satte jeg an coachen min og vet du, det er for lite. Så sier han, nei, vet du, du må nok ligge der hvis du skal slippe. Ja. Men så sier han, men det slipper ikke. Og det er et annet som ikke stemmer. Når jeg ligger på 1300, og jeg slipper ikke. Plus den ene dagen så våkner jeg. Så det har gått opp nesten 2 kilo eller noe sånt, men det er bare vann. Kroppen får helt panikk, vet du. Ja. Ja, men det er godt at det løste seg. At det løste seg. Ja. Men da begynte jeg å spise mer mat, og da løste det seg litt. Ja. Så. Og du skal være med på GP også, eller? Det skal jeg gjøre. Så da, har du et par uker til å også komme i enda bedre form, da. Ja, for jeg hadde egentlig trekt meg for en måned siden. På grunn av at det slapp ikke i beina og på magen. Mm. Da det stoppet helt, så tenkte jeg, vet du, jeg vil ikke gå og se sånn ut på scenen. Jeg skjønner det. Mm. Så tenkte jeg, nei, men vet du, jeg får bare bruke Sandefjord som oppvarming, og ikke noen forventninger, så bare gå inn, og så får jeg satse på Oslo Grand Prix. Ja. Jeg har ikke sagt, bare ta det nå som oppkjøring til, til Grand Prix. Treningsmessig, har du forandret noe på treningen, eller trener du det samme som du har gjort før? Vet du, jeg har forandret veldig mye i siste. Siste måned så har jeg forandret mye. Jeg kjører mye 100 repetisjoner. 100 reps. Ok. Ja, det synes jeg er lettere vekter, og så kjører jeg mange reps. Ja. Det synes jeg har fungert ganske greit. Må få sinnssykt pump da, i hvert fall. Jeg får pump, og så er det liksom at det er mindre skade. Ja. I forhold til på slutten, når jeg ligger så lavt på kaloriet, og så skal jeg trene veldig tungt. Man tenker liksom at ja, man kan trene ikke tungt som når man var på. Mm. Og spiste mye mat, før man begynte å kre på konkurransediet. Men man kan jo ikke det, selv om hodet er de står og løfter tungt, men det blir ikke det samme når man spiser lite. Så da må man prøve å trene smart, og trene rettere og flere repetisjoner. Så da kjører du på alt, på bein og uansett hvor du trener liksom? Ja, på armene så trener jeg mest, der ligger jeg på 50. Ja. Så trener jeg ikke så mye skuldre, for skuldre blir så veldig dominant i forhold til armene, så da ser armene litt mindre ut da. Mm. Men kjører du bare ett set med så mange reps, eller kjører du flere set? Jeg kjører flere. Ja, så jeg kjører for det. Jeg tror jeg har 4 set på beina eller sånt. Ja, det er mange reps da på en økt. Ja. Men hvor mange forskjellige øvelser kjører du på samme muskelgruppe da? Da trener jeg, da tar jeg 100 reps på liggende curl på baksiden, og så sittende. Så kjører jeg leg extension, så kjører jeg beinpress.
Ja. Jeg kjører på 100 reps. Så forandrer jeg litt på noen ganger, så går jeg utfall. Hvor jeg går doble da, på utfall. Kult. Når var det du stilte sist egentlig? Hvor mange år siden det nå? Det var 2017. 2017, ok. NM, mens vi sikta. Ja. Det var ikke helt min plass egentlig, men prøver vi. Nei, jeg har litt vanskelig å se deg i den der. Ja, ikke sant? Det er som du sier, du blir litt stor der. Ja, ble litt stor, så var det ikke liksom, jeg fikk ikke alle de der vridningene og sånne ting, det var ikke helt meg. Ja, mer som, skal vise dem. Ja, du er mer bygget, dobbelt biceps, ja, ikke sant? Ja, skal vise dem som litt mer fra muskulaturen. Ja, ja. Øver du nye poseringene? Ja. Kunne vært, med, kunne vært litt tidligere, men jeg var til liksom, når jeg ligger på 1300 kalorier. Og det er liksom, ikke energi til det er ikke energi til, det er liksom om en gang bare å løfte opp armene, så er det som, det er ork. Ja, det skjønner jeg. Ja, så, men på slutten så blir det bedre da. Ja, men det er godt. Friprogrammer da, legger du mye tid på det? Jeg gjorde det faktisk, men så under, hver gang jeg skulle lage friprogram, så kom jeg på noe kult, jeg tenkte kanskje jeg skal gjøre det i stedet for, så jeg klarte aldri å lage noen kreffru-program. Ok, kommer på bedre og bedre. Ja, liksom, jeg kom på noe bedre og bedre, så poserer jeg to ganger, så neste gang bare, nei, kanskje det er bedre at jeg gjør på den måten her. Så jeg liksom ikke lager noe ordentlig kreffru-program, så tenker jeg, jeg får bare ta mye av det på scenen, på prøve. Jeg har sånn cirka 80%, så får jeg bare det. Ja, du tar litt på feelingen bare? Ja, bare tar litt på feeling, tenker jeg. Kult. Så det kan jo bli spennende å se hvordan det går. Så jeg, det viktigste med friposeringen er liksom at jeg får med de obligatorisk, og at de sitter. For jeg ser at det er veldig mange som skal lage stor show ut av det, at man skal danse. Sånne ting, og når du skal ta double biceps, så skal du danse, så er du opptatt av den dansen, og så sitter ikke den poseringen som den skal. Og jeg er veldig opptatt av at det skal sitte sånn som det skal i stedet for. Ja, ja. Det er bedre at friprogrammet er småkjedelig, men at du får med de viktigste og får vist fram din beste sida. Ja, for man skal jo også ha med de obligatoriske poseringene, de skal jo ha med i friprogrammet, ikke sant? Ja, og noen ganger så kan du se at det er noe som kanskje glemmer på grunn av at de er mer opptatt, de bruker tida si på at det skal være så fancy å få med publikum. Det er greit nok, det er veldig kult, men det viktigste er jo å få med det som dommerne dømmer etter. Nettopp. Er det mange i klassen din? Vet du hva, i min i minus 180, vi var 4 stykker, i pluss var det 2. Så da har de slått sammen til en klasse. Ja, ok. Ja. Så da møter vi de to andre som har mye tingere enn oss, litt mer enn mennesker. Men det er likevel prisutdeling i hver klasse, eller? Nei, det var snakk om, jeg hørte meg galt, men det var snakk om at det skulle bare være en. Og det synes jeg er jo litt rart, ja. Ja, det er litt rart, da. Ja. Ja, ja. Vi får se. Det blir gøy å se det på scenen, ja, i hvert fall. Ja, vet du, jeg gleder meg veldig. Så jeg bare håper at det siste vannet som er, det slipper, ja. Ja. Kommer du kutte vannet nå i dag eller noe sånt, eller? Jeg kutter vannet, jeg fikk beskjed om å kutte vannet fra klokka 11 i dag. 11 i kveld, eller 11? Nei, i dag, i stad. Altså, bare sagt, så blir det ikke noe å drikke? Nei, det blir ikke noe. Jeg hadde egentlig kuttet vannet i går kveld, men når jeg våknet i dag, så hadde jeg gått ned 2,5 kilo i løpet av natten siden innveien. Å, såpass, ja. Ja. Å, fy fader. Så da fikk jeg beskjed om at, men da kunne jeg fortsette å drikke til 11, fylle på, og så bruke salt, ja. Stort lykke til, Kevin. Tusen, tusen takk. Det setter jeg pris på. Sitter en kar i jævlig god form og varmer opp. Hva heter du? Ali. Stille for? Kaliber. Kaliber. Ser veldig bra ut. Takk. Er det første gangen her når du... Ja, det er første gangen. Første gangen, ja. Gleder meg. Spennende. Ja. Og det er mens fysik, ser jeg. Det er mensfysikk? Ja, det er mensfysikk. Ja. Du ser nesten ut til å kunne stille i Classic også. Kanskje. Kanskje? Ja. Det var mensfysikk som var planen? Ja, her vil jeg bare se min beste fysikk. Det har jeg gjort. Ja. Nå blir det deilig å stå opp i scenen snart. Du er nervøs, eller? Nei, jeg girer. Du bare girer? Ja. Bare gleder deg? Ja. Hvor lenge har du trent med vekter? Jeg startet når jeg var 20, så det er sikkert 7 år siden. Ja. Og hvor lenge har du vært på diet nå da? Jeg har vært sånn ordentlig diet de siste 6 måneder. Gått ned mye? Ja, 10 kilo. Ja, det er ikke så gærent da. Det var helt normalt, ja. Relativt grei form når du startet. Ja. Ja. Hvordan har det vært å gå på diet da? Har det vært tøft? Det er tøft på starten, ja. Men ikke etter hvert. Ja, det liker jeg. Jeg er mye bedre nå. Nå tar
Nå går det litt mye bedre, ja. Og bare på starten så er det jævlig døft. Det var stor omstilling, eller? Egentlig ikke så stor, men det er i hvert fall bare sånn litt på snacksen. Ja, ok. Jeg har ikke lov med snacks. Du savner snacksen, rett og slett. Så du har ikke spist noe snacks nå under disse 6 månedene, eller? Jo, jeg kuttet snacksen for 3 måneder siden. Ok. Så, og da har det ikke vært noe siden? Nei. Ingenting? Ingenting. Hva har du mest lyst på nå, da? Altså, jeg ville si sushi, men selvfølgelig har jeg gått på donuts. Ja, se på den, da. Jeg tror ikke det, for jeg er ikke så glad i sjokolade. Kødder, er du ikke glad i sjokolade? Nei, ikke potetgull, ikke sjokolade. Seriøst, er det mulig? Ja. Du er nå den første jeg møter. Men jeg er glad i lefse, da. Lefse er godt. Yes. Liker ikke sjokolade, altså. Nei. Ja, nå går du miste av mye digg, ass. Eller hva sier du, Janneke? Nei, jeg elsker sjokolade. Yes, charge. Jævlig god form i hvert fall. Takk. Satt opp og seier i dag, ja. Selvfølgelig. Du går i høyeste klassen, eller? Ja. 182 pluss. Det ser veldig bra ut. Stort lykke til. Takk.